sådd noe, du sådd noe gresskar sist. Ja. Og skal jo, her videoen skal jo egentlig handle om jord. Hvilken jord, hvorfor og hva er forskjellen? Men vi må se på gresskarren først. Ja, det må vi jo. Ja. For det er jo en uke siden vi så dem. Ja. Og her... Nei, det er en liten spire nedi. Ja, det er det. Men det denne sorten din var litt senere, for at når vi, etter at vi hadde filmet, så så jeg dem her. Og vi snakker... Dere er også gresskar, forskjellige sorter gresskar da. En uke, folkens. Ja. Vips, så er ei de... uke. Det er helt utrolig. Ja. Men ja, hvordan jord, ja? Ja, for da tenker jeg at da, man har jo da et hav av valgmuligheter. Ja. Hvis du går på et hagesenter, eller en butikk, eller hvor som helst. Så jord, plantejord, veksttorv... Og starte av varmeovn. Det må vi ha for tida. Det snør litt grønn ut fremdeles. Så, ja. Men da har man jo... altså det er så mye forskjellig jord da. Og kukompost, hagekompost, jord i... Ja, det har vært mye snakk om jord i senere tida, og det i media. Og det er jo et komplisert tema. Ja. Men... hvis man kjøper altså det sekkene fra ja, diverse plasser der du har 5 sekker for 100 kroner eller noe, ja, så betyr jo det at den jorda er ikke så veldig innholdsrik, sånn næringsmessig eller noe sunn og god. Så egentlig så kan man prøve å styre unna den, for at du ser når den blir blaut og du klemmer, ja, så hold den fasongen som en snøball. Så den holder på fukta, og gjør at planten på en måte kveles litt. Den er litt for tett, inneholder for lite næring, og den er ikke noe god. Betyr det at, nå er jo jeg gift med en sunnmøring, så betyr det at jeg da som skal fylle store hagekasser, kan bruke sånn jord nederst? Ja, det kan du. Hvis du... Altså, nå er det jo dere, dere må ta vare på løvet. Løv er jo gull verdt. Gammel støvda som du klipper ned på høsten, for eksempel. Legg dem i en kompost. Kanskje vi må se på dere etterpå? Ja, det må vi gjøre. Vi har jo noen forskjellige kompostvarianter ut. Det har vi, og man kan gjøre det så enkelt. Det trenger ikke å være så fine bokser eller systemer. Altså, man kan gjøre det veldig enkelt. Har du en krok i din hage? Ja. Men hvis du da blander litt høstløv sammen med den jorda, ja, så vil jo den jorda bli litt sånn fresa opp og få seg litt mer næring, og da vil jo den være gunstig. Ja. Men å ha den som fyll nederst nedi, altså hvis du blander med litt stein og sånt i lammet, så går jo det an hvis du har veldig dype krukker, sånn at og plantene ikke når med røtten sin nedover dit, så går det an å ha det som fyll. Det gjør det, ja. Gjør det, ja. Ja. Men du kan jo... Men da, hvis at nå når du sådd her nå, var det såjord du brukte du da? Nei, jeg har en sånn P-jord, en sånn plantejord. Plantejord, der har vi enda en nå, vet du. Plantejord. En sånn bruker du. Ja. Ja. En sånn bruker jeg. Det var skikkelig reklame. Det var ikke meningen. Men det er sånn, altså da har du... Eller gartnerjord, eller altså kvalitetsjord. Og den er litt dyrere, men den er gjerne tilført litt sand. Ja. Litt kompost, kanskje. Eller noe annet næring som gjør at den er fornuftig å bruke, og den kan brukes både som såjord og som plantejord, da, når du har priklet ut. Ja, jeg skjønner. Så du trenger egentlig ikke å først så i såjord, og så når du prikler, så må du over i plantejord, eller så... Blomsterjord, hva er det da? Ja, det er jo en type plantejord, det er jo da, eller sånn som du... For det handler om næringsinnholdet, liksom, da. Men det som er med såjorda, er at den inneholder ofte litt mer sand, så den er litt sånn lettere, at det kommer litt luften gjennom røtteren, ja, det er vel egentlig... Det er jo en fordel, men det kommer kanskje også litt på hva er det man sår? Ja, da, det gjør det. Noen vil ha altså mye næring nesten ifra de har spira, mens andre vil ikke ha det igjen, det blir for mye. Ja. Så det må du faktisk prøve seg litt fremme. For der har jeg nemlig, sant, det med kukompost, ja, det ser jo ut som jord i en jordsekk. Ja.
kan jeg bare så rett I den og liksom tenke her durer vi på? Det, ja, noen kan jo det med. Hva kan jeg det med? Ja, for eksempel en sånn kompostsekk kan du rett og slett bare ta et snitt I og plant agurk rett nedi, eller squash eller gresskar, for dem veldig krevende på næring. Men en blodbeger, for eksempel, ja. Hadde blitt... Sommerblomster generelt, kanskje? Ja, noen... Det vet jeg, noen litt, ja, kan, ja, ja, noen kan. Men ikke blodbeger? Ja, ikke blodbeger, og ikke dem som litt sånn vare og forsiktig. Ja. Dem, da blir det for mye. Ja. Krysantemum har vel sagt det for mye. Nellik blir for mye. Ja. Ja. Så man må sette seg litt inn I hva det du sår eller planter trenger av næring, da, egentlig? Ja, det står det jo ofte på, ja. Men du kan kjøre en sånn litt sånn jevn greie, det går fint. Kjøp en sånn god kvalitetsjord, ja. Hvis du ikke lager den selv, det kan vi se litt på. Kjøp en god kvalitetsjord, ha den som all round, og så kan du heller supplere med bitte litt grann sterkere gjødning til sånne planter som krever mye gjødning, som squash, agurk og gresskar og tomat. Som da skal gi mye frukt, ikke sant? Mm. Bare se for deg, de skal gi mye, ja. Og da trenger de litt mye på beina. Ja! Mm. Men det noe som leser også på beskrivelsen på jorda, for når det står sphagnum, sphagnum, så betyr det egentlig død gammel mosse, uten næring. Ja. Det hørtes mye finere ut med sphagnum. Ja, og det derfor det står det. Og så da... Ikke ha for mye av det, for det gjør at når det først trekker vatten, ja. Så hold det på vattnet. Ja. Og det gjør igjen at røtteren klarer ikke å drekke opp det. Du liksom litt sånn drukna og har et sånn deilig spabad. Ja. Jo nydelig, men ikke 5 døgn på rad. Da blir det litt mye. Ja, sånn at... for den på en måte klarer ikke å gi den hold enorm mengde. Men hva da med den jorda du bruker for eksempel da, er det sphagnum I den? Det litt sphagnum I den også, men ja. Den tilsatt en del andre stoffer. Er det noen begrensning? Sånn hvis det står 60% sphagnum? Ja, du kan få 100% sphagnum. Det vil man ikke ha. Nei, og så er det noe med det med miljøet, at den frigjør en del CO2. Sphagnumen det? Ja. Torv, ikke sant? Ja, torv. Ja, for jeg har jo hørt torv jo egentlig ulovlig ja, å høste. Ja, men det litt etter hvor hen og koldes, og du kan, hvor djup den og så videre. Åja, ok. Så jord komplisert, men hold deg sånn til å ta kjøp en sånn kvalitetsjord, ja. Ikke det billigste, ja. så du sikker. Men da ser jeg jo for meg at sånne svære hagekrokker, som jeg veldig glad I, sånne som gjerne 1 meter eller sånt høye, Og at man da rett og slett bruker leka, eller grus, rett og slett, stein nederst da, og så har man heller god jord på toppen. Det var en godt forslag. Det billigste og aller beste jorda, den lager man jo selv. Hvordan? Hvordan? Ja. Hvordan? 3 måter, ja. Som jeg vil si. Det ene altså løv, at du lager en sånn kompostjord av egen hage. Mm. Det andre at man lar, altså... hest eller ku eller høne, altså dyregjødsel, sammen med eventuelt litt strø eller sagflis få den tida det trøng. Da snakker vi et par år. Ja, minst. Minst. Og så det tredje bokashi. Bokashi? Ja, og det finnes masse om på nettet. Det har jeg hyllet på med I ganske lang tid. Ja. Og det genialt. Jeg tenker, bokashi, kunne man ha laget en sånn følgetong på en månedsvert av videoer, så les heller om det. Ja. Men altså, så her har jeg da, altså bokashi jo da noen bøtter der du samler matavfall, og så står det I 14 dager når den en sånn bøtte, du strør på litt sånn mikroorganismer som laget av kli, så det ikke noe levende, hver dag når du fyller på, Og så siger det da litt væske nedav, som du da tømmer. Ja. Så det blir som en sånn... Nem. Det lukter ganske fælt her. Så men da bruker den så sterk at du må blande den 1 på 100. Åh, kjære vei. Det gjødningen sin, det. Ja, det det til gangs. Det som sånn nesle ganger 2. Neslevann ganger...
Og så, når det da har stått i 14 dager, så kan du da blande den sammen med jord. Og da kan du også ordne deg et sted, altså om du kjøper sånn hundfôr, sånn store hundfôrbokser eller noe. Bruk litt gammel plantejord fra hageboksene i fjor, som du ikke skal bruke. Ja. Litt nederst, litt bokashi, litt jord. Bokashi, men jeg har jo sett når du tømmer de der bokashi-bøttene, så skjer det jo, altså det har jo ikke akkurat gått i oppløsning. Der har du jo potetskrell og alt mulig. Ja, men når det kommer i kontakt med jord, så gir det 14 dager, 3 vekker. Nei, så fort? Ja, det går veldig, veldig fort. Og det blir fantastisk jord. Og det kan man jo lage i en stor kopp eller en boks eller noe sånt. En tønne? Ja. Og så, den jorda, da kan du gjøre det jo ikke om du bruker litt, sånn, litt billigere, litt dårligere eller utbrukt jord. Ja, for da lager du den til nytt igjen. Da spriter du den opp, og da, sånn kan man jo ta vare på jorda i år etter år etter år. Det kjenner jeg vi liker. Men skal vi se på kompost? Ja, det gjør vi. Ja. Det går ut. Det er da ett års kompost, som vi da sådde kraskar i fjor. Ga kjempemye fint ut. Men det er jo blader fremdeles liksom, men det går bra det, sånn. Ja, det går bra. Og her er da 2 års kompost. Ja. Der er det jo begynt å blitt ordentlig jord. Ja. Ja. Så den er 2 år gammel. Ja. Ja. Og men her kan man altså plante rett nedi. Her er det bare en jordhaug. Her. Herre er jorda, sier det. Hva var herre her da? Herre er da hestemøkk. Og altså det samme som det der. Ja. Deren er fra i år. Men herren har ligget i... Her har jeg dyrket gresskar i 2 år. Og nå bruker jeg den på... I beddet på gulrota og... Herre er jordet. Så til neste år så er det kanskje Miha, og da er den komposten der egentlig fantastisk. Da kan vi selge, da kan du komme til Miha, så kan du komme og kjøpe deg litt jord. Kompostjord fra hestemøkk. Nå bloste altså så gærlig. Skal vi se, det er litt kaldt å se, sånn. Der, nå måtte vi gå inn igjen. Det blod så innmari. Men hva, du fant nå? Her, altså vi bor jo en plass der det er mye leire. Så jeg tok med meg en sånn leireklumpjord inn da. Og egentlig så er jo leire som holdt for å være hoff. Ja, men, har dere leirejord om? Nei, nei. Ja, men leirejord, det er jo bergarter, inneholder jo enorme mengder med mineraler. Men du får jo ikke noe til å vekse i dere der. Nei, det er ikke noe god plantejord, men den holder jo på fukta. Sånn, ja. Så når det er tørt alle andre plasser, ja, så holder leirejorda seg mye lenger tørr. Ja. Nei, bløt selvfølgelig, men blir jo først tørr, ja, så er jo steinehard. Men er det sånn at man da kunne ha blandet litt sånn leirejord inni? Ja, så leirejord blandet med sand. Ja. Og litt kompost, ja. Hvis du da knuser her. Hva egner seg å dyrke i det da? Gras. Neida, men altså, jeg synes det er litt synd på det leirjorda. For at den har fått litt sånn... det er mye bra med den også. Ja, ok. Ja, okay. Det er det. Ja, ja, ja. Så det var... Det var litt vittig. Ja. Men du, det jeg kom til å tenke på, det var nå de her gresskarrene. Det er jo det store prosjektet. Altså, nå er det jo så stor forskjell på egentlig det som var sådd i forrige uke. Mm. Men hvor lenge kan de stå i sånne små frø... Ja, de kan stå en god stund da, kanskje i hvert fall, ja, de her som har kommet så lite, kan jo i hvert fall stå over en vekka, det er nok noen problem, kanskje 14 dager. Men da ser jo da de her store her, de her, de er jo litt sånn, kan de, hvor lenge? Nei, vi kan se på dem om en vekka, om de da bør
prikles, eller om de kan stå litt til. Deren er jo flat sådd, så deren røtten, det vil jo flike seg inn i hverandre. Det er jo annerledes med ja, for der er det avdelinger. Ja. Så en plante har en, ja, og her går det på en måte litt i ett, ja. Men det er det som er litt sant når du kjøper en pakke med frø, og så er det 10 frø i. Så tenker jeg, det er jo lite. Jeg må jo så alle her. Ja. Så tenker jeg at ja, og de tar jo så lite plass, det er jo 10 frø. Ja. Det er jo lite da. Ja. Men så. Man kan jo se hvor mye, de er ganske like i størrelsen som squashen. De blir jo større enn en squash, de fordi de større. Blir jo lengre. Ja. Så da kan man jo se, her har vi 10 squash. Ja, det var kanskje litt mer enn 10, men, ja. Men her har jo ikke blitt så stor enda. Nei. Sant. Så det er 10 planter som da blir 2, kanskje 3-4 ganger så stor som den. Ikke sant? Ja. Så nå kan det hende noen som har sådd seg mye gresskar. Kanskje man har noen venner som har lyst på en gresskarplante? Eller, ja. For det er jo akkurat nå, altså jeg tror et hvert drivhus på den herre tida utover til man kan plante ut, så er det for lite. Ja. Nesten uansett hvor stort du har det. Alt. For liten plass. Alt for lite. Og har du vindueskarma som du dyrker i, ja. Så er det fullt, kan jeg tenke meg. Fordi at det er jo bare så lite til å begynne med. Ja, det er det, vet du. Og så blir det så stort når det prikles. Ja. Men det må vi se litt på neste. Vi må jo følge med de her gresskarene ukentlig. Det er klart vi må. Er du med på prosjektet? Det håper jeg. Ja. Ja.